Altså, det her er revolusjonerende. Alle sandene er borte. Heia! Et velkjent problem når man er på stranda, er at fotene blir full av sand som er umulig å få bort. Men en spesifikk ting gjør at det her ikke lenger er et problem. Neste gang du er på butikken, så er det bare å dra med seg litt babypulver, fordi det her er vidunderlig. For når du da kommer opp fra stranda og har fotene full av sand, så er det bare å dynke litt babypulver på, sånn, og børste. Altså, det her er revolusjonerende. All sanden bare forsvinner. Oh. Dette er verdens beste tips til alle som er på stranda i sommer. Vær så god, bare hyggelig. Nå er fotene mine babymyke til.